Kristiansand. Hyggelig å se deg igjen. 15. desember I dag. Ja, du klar for en jimdervits? Hva likheten mellom en brusflaske og en inder? Begge fulle av kulsyre. Nei. Nei, det var litt feil. Begge begge sier når du napper av dem huet. Nei. Jo! Begge tomme. Fra halsen opp. Der var den! Santa Claus! Santa Claus! Santa Claus! Ivar Berge, må vi vente til vi kommer frem til slottsporten. Vi må vente på å dunke. Hvor denne slottsporten hen, da? Der! Her slottsporten. Konsentrer deg litt nå, så tar vi det en gang til. 1, 2, 3. Santa Claus! Vent til du kommer til slottsporten, Marberg, slottsporten! Hvor vanskelig det å forstå ditt kaffedrag! Det der var skikkelig unødvendig. Nå ble jeg innmari lei meg. Jeg går, jeg. Så kan du og han der Freda kose dere. Den håpløse Marberg takker for seg. Marberg? Det var ikke sånn ment, Marberg. Elin har slått armen sin. Elin har vondt I armen. Marberg! Marberg! Ali. Det vikingblikt fra høyre. Hva det for noe dull? Hvis jeg kjører ut Tøyengata, da jeg må stoppe for alle som kommer fra Grønland. Jeg kjenner mange fra Grønland. De vet ingenting om bilkjøring. Hvorfor jeg skal stoppe for de? Der! Her den. Du skal få lukke døra. Kan du fikse disse? Hva det som kaldt? Litt løs her. Ja. Jeg tror kanskje det skal være sånn, jeg. Du tror kanskje det skal være sånn? Du tror kanskje mye rart? Du tror kanskje det lett å måtte gå rundt kledd som det her, he? Tror det lett å et navn som ingen husker, og merkedager som ingen kan uttale, he? Hanukka! Tror det lett å få skylda for at Jesus ble spikret opp på et kors, he? Du tror mye rart du skulle make, he? Ali, skal vi kaste han ut? Nei. Vent, jeg tror. Jeg tror han rett. Den kanskje litt løs. Fint. Ja. Good. Var det noe mer? Nei. Niks og null. Bare de to. Stå på disken. Døren taket. Alt I orden. Da alt på plass. Ha det. Han gal! Ja. Han kroller og vokser inn I ho på han. Ali, du må passe deg for han. For han har en annen agenda! Ja, nei, men ikke tenk på det, nei. Se her! Nisse! Det har vært gøy å vært nisse på julefesten I gata vår, hadde ikke det? Du en fjols! Dere en fjols, alle sammen! Faen! Og så det sing trøje, jeg kan sådan længere og gerne jeg giver fu. Ah, jeg synes jeg lærer og jeg gør mig det giver trøje fu. Længere så var kommet jeg og jeg nu jeg fejer. Du har jo hørt jeg så det kinse, så det kan jeg jo få. Da kan du mig til det nye det kan fejer fu. Hei! Hei! Hei, fiks! Joggeskoene mine ferdig? Ferdig? Ja. Du leverte dem jo nå for noen minutter siden. Hæ? Ja.
Da skulle jeg gjerne hatt... Nei. Hvorfor har du sånn rød lue på deg? Det jo nisselue. Nisse? Jeg kan godt fjerne hvis du vil. Fjerne nisselua? Ja. Hva det for sånn... Pakistansk humor? Hæ? Alle jøder har fjernet nisselua. Jeg ikke så sikker på den. Nå vi skal ta deg litt fra begynnelsen. Husker du første gang du var her? Og du hadde et par sko som var helt ny. Mr. Naim begynner å tenke. Og husker du hva du sa når du skulle gå ut? Hæ? Han spurte deg. Var det noe mer? Og du sa nei, det var det meste. Men altså, ikke alt. Du hadde en agenda. Og hva var den agenda? Det jeg tenkte litt på. Og jeg kom til en konklusjon. Og den konklusjonen, Mr. Seidelbaum. Konklusjon. Der og du ikke omskjørt. Jo! Du har nisselua på. Du kjører rundt med kabriolet med taket på. Nei! Liver du? Ja! Det sant. Du har en liten grisekot. Foreldrene mine glemte det. Og etter jeg ble voksen så har ikke jeg tort. Det ikke noe problem det, Seidelbaum. Det ikke noe problem. Bare sleng rundt med alt du har, du. Det et problem. 23. desember jødene sin store badedag. Chem la chem. Jeg har i alle år sneket meg unna og sagt at jeg var syk, men stadig flere begynner å lure på hvorfor jeg ikke kommer. Faen. Så hvis du stiller opp med litt ekstra... Jeg blir latterliggjort. Jeg blir utstøtt. Det derfor jeg kommer til dere. Som muslimer, jeg kan ikke gå til en jødisk omskjærer. Ja, dere må hjelpe meg. Ja, det ikke akkurat som å reparere sko, da. Det ikke akkurat halshåling. Prøv å finne på et eller annet, vær så snill. Nei. Hæ? Kom igjen. Vær så snill. Jo. Tenk fort. Jeg kommer tilbake. Å, du... Seilbanen? Ja. Sam! Naim! Naim! Banaban! Eish, banaban selv! Sånn. Da det bare 9 dager igjen til julaften, da. Ja. Det var det. Ja, vi ses i morgen, da. Se her, ja. En tråd. Oi. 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 Billiyan, akha billiyan, akha billiyan, pate puari. Billiyan, akha billiyan, akha billiyan, pate puari. Billiyan, akha billiyan, akha billiyan, pate puari.
ਲਾਈ ਉੱਤੇ ਬਿਜਲੀ ਡਿੱਗੀ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਉੱਤੇ ਬਿਜਲੀ ਡਿੱਗੀ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਉੱਤੇ ਬਿਜਲੀ ਡਿੱਗੀ ਉੱਤ ਖੂਨ ਜਦੋਂ ਬਾਲ ਤੂੰ